til siste nytt. Det har vært en innholdsrik travuke, og aller først så skal vi til Frankrike. For søndag, da vant Jarabuco Prix de Belgique. Han møtte gode hester som Royal Dream og svenske Maharaja. Pierre Farkrust kusket det norske monsteret, og han traff starten perfekt. Jarabuco lå tredje innvendig underveis, og på oppløpet presset han seg ut og vant sikkert med en halv lengde til 23 i odds. Etter en moderat åpning landet kilometertiden på 13,3. Og med dette løpet så kvalifiserte Jarabuco seg til Prix d'Amérique, men slik ble det dessverre ikke. Vi har med oss eier Jan-Erik Andresen på telefon. Aller først, gratulerer med innsatsen i går. Hvordan opplevde du det hele? Ja, det var en stor opplevelse selvfølgelig, å slå franskmennene på Vincennes. Det er like moro hver gang, og særlig i og med at vi hadde en litt dårlig oppladning til løpet. Nei, han var kjempegod. Det var gøy. Men i dag tidlig fikk vi dessverre en veldig trist beskjed. Kan du fortelle hva som har skjedd? Ja, dessverre. Det er mildt uttrykt. Anders Lindqvist ringte meg på morgenen. Vi hadde, som avtalt, vi sjekket alltid hesten etter alle starter. Og han fylte litt på det stedet hvor han har den skaden, og så tok det ultralyd og konstaterte en liten blødning. Ikke mye, men så mye at det ikke er aktuelt å starte. Veterinæren er nede, mente snakk om en 2-3 måneders pause, men så det blir ikke noe mer i Frankrike i denne gangen. Utrolig trist å høre. Hva tenker du nå om fremtiden, og hva planlegger dere videre nå? Ja, det er ikke så lett å planlegge, men vi er jo veldig tidlig ut hele tiden. Det tar det på, det kunne kanskje gått da, men det kunne gått skikkelig dårlig. Så planen er altså å få den frisk igjen. Det er ikke noen stor skade, så vi håper at det skal, ja, at han skal bli like god. Han kommer igjen en gang, så vi kan sikkert klare det en gang til, i og med at det er bare en liten rift. Jarabuco må jo være et veldig interessant avlsevne. Hva tenker du om med den biten? Jo da, jeg skjønner det, og det er mange som har spurt, men jeg har en klar mening der, og da han skal gjøre seg ferdig med løpskarrieren før han begynner med avl. Så vi får, jeg håper det blir lenge til å bli avl, for å si det sånn. Da takker vi for at du var med, Jan-Erik, og så ønsker vi selvsagt lykke til videre. En annen som imponerte på søndag, det var svenske Raja Mirci, trent av Ludwig Colgjini. Han ble sendt direkte til tet og holdt et hardt tempo underveis. Kilometertiden den ble pene 12,8, og han fikk med seg 60 000 euro for seieren. Han kvalifiserte seg også til Prix d'Amérique, løpet som går 27. januar. Lørdag var det V75 på Leangen, og Acolyte Hanover, han var den store folkebankeren. I finalen imponerte han igjen. Han ledet hver eneste meter av løpet og utklasset konkurrentene. Verdt å nevne er det også at Hamre hadde tre hester i løpet, og disse tre ble de tre første i mål. Vinnertiden til Acolyte Hanover endte på 14,7. Frakast var tilbake etter lang pause. Han ble overflydd fra start i den første avdelingen. Tronspila ble sendt tidlig i angrep og fikk overta føringen fra Tranmælskutt. På den siste langsiden gikk Edvard Kristiansen ut et spor med Frakast, som lett tok seg av lederen på oppløpet. Dermed er det klart for Paris-tur sammen med Tindtveiten. Sigbjørn Kollnes, han hadde også en strålende dag i Trondheim på lørdag. Det hele begynte med Børkeluna i den femte avdelingen. Den vant enkelt. Det var Vojespika som var favoritt i den femte avdelingen. Den kom inn som tredje hest i mål. Pavi Wang, han var favoritt i den sjette avdelingen, og Høytomt fikk teten da Federer galopperte seg bort inn på den første svingen. Pavi Wang holdt unna og forsvarte sitt favorittstempel. Erik Høytomt, han ble for øvrig dagens mann da han tok tre seire i Trondheim på lørdag. Onsdag da er det V65 på Bjerke, og i V65-finalen så møter vi på Millstone. Han har vært favoritt i sine tre siste starter, og det har resultert i én seier. Onsdag blir han trolig favoritt igjen. Han har fått spor fire, og som vanlig er det hans faste makker Tom Erik Solberg som kusker. Vi skal også ha med oss litt galopp, for forrige helg var det hestesportens galla i Danmark. Da ble Nils Petersen trent til Bank of Burden kåret til årets eldre galoppør. Førstkommende lørdag er det hestegalla på Oslo Plaza, og nevnte Jarabuco og Bank of Burden er noen av de som er nominert til årets hest der. Og vi minner om at du kan følge det hele her på Rikstoto direkte. Vi gleder oss til en ny travuke, på gjensyn.